konto. Her passet mitt. Her passet mitt. Og her adressen min. Og her adressen min. Jeg ønsker å innbetale penger på kontoen min. Jeg ønsker å innbetale penger på kontoen min. Jeg ønsker å få utbetalt penger fra kontoen min. Jeg ønsker å få utbetalt penger fra kontoen min. Jeg ønsker en kontoutskrift. Jeg ønsker en kontoutskrift. Jeg ønsker å innløse en reisesjekk. Jeg ønsker å innløse en reisesjekk. Hvor mye koster det i gebyr? Hvor mye koster det i gebyr? Hvor skal jeg underskrive? Hvor skal jeg underskrive? Jeg venter en overføring fra Tyskland. Jeg venter en overføring fra Tyskland. Her kontonummeret mitt. Her kontonummeret mitt. Pengene kommet? Pengene kommet? Jeg ønsker å veksle disse pengene. Jeg ønsker å veksle disse pengene. Jeg trenger amerikanske dollar. Jeg trenger amerikanske dollar. Kan jeg få det i små sedler? Kan jeg få det i små sedler? Finnes det minibank her? Finnes det minibank her? Hvor mye penger kan man få utbetalt? Hvor mye penger kan man få utbetalt? Hvilke kreditkort kan man bruke? Hvilke kreditkort kan man bruke?